Hei, jeg heter Ferdinand Dahl og kommer fra Oppegård. Jeg 18 år og freeskutøver ved NTG Lillehammer. Det resultatet jeg mest stolt av at jeg kom til finalen i European Open i 2016. Det var en open internasjonal konkurranse og en av de første jeg vant på. Et av mine forbilder Kim Boberg. Jeg synes han det er mest fordi han kjører veldig, veldig kult på ski. Min heiagjeng for det meste venner og familie, og de støtter meg veldig mye. Mitt mål for fremtiden å kunne stå på ski så lenge som mulig og ha det gøy med det.